jeg vil gi noen tips, fordi det er jo kanskje vanskelig å starte med en gang med en samtale med en klasse, eller egentlig så skal man ikke være redd for det heller. Man kan jo bare kaste seg ut i det, men å følge den der strukturen som står i noen bøker da, eller som for filosofiske samtaler, man går inn og leser seg frem til, eller prøve å følge den strukturen. Gjerne bruke sånn loggark som vi brukte her i dag, fordi da er det lettere å holde seg til en viss, ja, et slags manus da. For det er jo det, hvis jeg kan se på det motsatt, altså det vanskelige er jo også å ikke si for mye, eller på en måte drive samtalen så godt som mulig, ut fra de reglene som er for en sånn type filosofisk samtale. Så derfor, hvis man har på en måte laget en plan, eller man har noe ved siden av seg man kan se på, og da kan man bruke tid. Altså ha en plan, men også bruke tid. For at vi har så dårlig tid i skolen hele tiden. Vi stresser av gårde, og det er det ene faget etter det andre, og vi skal rekke det og rekke det. Mens her i en sånn samtale, så er det en annen type time. Man har bedre tid, så bruk tid. Det er et tips, egentlig. La elevene få tenke. Ja, og ikke stress for å finne svaret. Kanskje du tror du vet det rette svaret selv, men det er ikke du som skal si det. Det er elevene som skal finne frem til det. Så bruk tid.